år siden så spurte sjefen med meg om jeg hadde et absolutt drømmeprosjekt, sånn helt uten begrensninger. Og umiddelbart så svarte jeg at en storstilt presentasjon av Mark Rothkos malerier måtte være helt fantastisk å få til. Men jeg visste jo at det ville være omtrent umulig. Men nå er vi jo her. Det er vi for første gang i Norden, i Lyshallen, her i Nasjonalmuseet. Velkommen til en stor presentasjon av Mark Rothkos malerier. Noe av det jeg har vært mest opptatt av med denne utstillingen er hvordan Rothko stadig eksperimenterte og utviklet seg i forsøk på å uttrykke noe dypt menneskelig. Rothko regnes jo som en av de aller viktigste kunstnerne i verden i tiden etter andre verdenskrig. Og utstillingen tar for seg hele hans kunstnerskap, fra hans tidlige figurative malerier og frem til hans surrealistiske arbeid i 1940-tallet og helt frem til hans karakteristiske fargefeltmalerier resten av karrieren. Og mange forbinder nok Rothko med store, abstrakte malerier, men det mange ikke vet er at han også lager nærmere 1000 malerier på papir. Og disse 4 maleriene som vi ser her, er fra ulike faser i hans kunstnerskap. De er alle malt på papir, og det er jo nettopp det som er spesielt med denne utstillingen, at den utelukkende vier hans malerier på papir. Mange forbinder jo Rothko med abstrakte malerier, men i begynnelsen så er han skeptisk til abstrakt kunst, og det tar mange år før han kommer frem til det uttrykket han i dag er kjent for. Maleriene i dette rommet de er fra 1930-tallet, etter at han har flyttet til New York, og vi er nå altså helt i starten av hans karriere. Og menneskefiguren var veldig viktig i disse årene, så her ser vi mennesker som soler seg og slapper av, og også figurer i mer hjemlige miljøer. Ofte satt Rothkos første ektefelle Edith Sacher modell, og det er trolig henne vi ser i dette maleriet. I portrettet så ser vi en kvinne sittende på en stol. Hun har på seg en rød bluse med noen sånn mørkeblå striper. Og billedrommet det er ganske grunt, og bakgrunnen og figuren er mettet av nyanser av oransje og rødt. Ansiktet er malt med grove penselstrøk uten særlig vekt på detaljer. Rothko han var ikke så opptatt av portrettlikhet, men han la heller vekt på det ekspressive. Og han tilhørte en generasjon nye kunstnere som ville løsrive seg fra naturtro fremstillinger, i motsetning til kunstnerne som frem til da hadde dominert i den amerikanske kunstscenen. Og samtidig, i samme periode, så jobbet Rothko som lærer ved Brooklyn Jewish Center. Han underviste barn i kunst. Han arrangerte utstillinger med det de hadde laget, og skrev også tekster om barns kreative utvikling og impulser. Det er som at denne jobben virker klargjørende for Rothko, som på denne tiden lette etter sitt eget uttrykk. Og det er først etter 20 år at han sier opp jobben sin som lærer og fokuserer utelukkende på sin egen kunst med disse lodne rektanglene. Rothkos tidlige arbeider er jo preget av veldig søken etter å prøve å finne frem til et eget uttrykk, eller et personlig språk. Han prøver seg i mange retninger, og et spørsmål som han og flere av hans malerkolleger stadig spør seg er: hva skal vi male? Hva gir det mening å male i dag? Det fyller dem med uro og tvil, og for Rothkos del så topper det seg opp i en slags malesperre. Han slutter helt å male, og egentlig ganske lenge. Og denne krisen den har vel noe å gjøre med tiden og omstendighetene. Jødene forfølges i Europa mens begynnelsen på andre verdenskrig. Ja, det tror jeg nok avgjort. Rothko var jo svært bevisst sin jødiske identitet. Og selv om han opplever annen verdenskrig på avstand, så har han jo familie og venner tilbake i Dvinsk, vest i Russland. Og når du begynner å male igjen etter denne sperren, så er det med ganske andre typer arbeidere enn før. Sånn halvabstrakte, flytende, mytologiske motiver, og ofte med ganske eksistensielle titler, tunge eksistensielle titler, sånn som her med gravmæle. Ja, vi snakker jo her om en slags surrealistisk fase, der bildene liksom bare oppstår, og ikke har noen klar forklaring.
Under andre verdenskrig så flyktet jo mange avantgarde-kunstnere og surrealistiske kunstnere fra Europa til USA. De ble jo stemplet som degenererte, og det førte til en ganske sterk surrealistisk impuls i New Yorks kunstliv. Og Mark Rothko vel en av de i USA som i størst grad tar opp den impulsen i sine egne arbeider. Som her, hvor vi kommer liksom inn i selve det å male bilder med tynne og tykke maleriske slør om hverandre, spor og merker, utgnininger, rissinger. Men legg merke til de horisontale måtene å komponere bilder på, i flere lag. Det jo noe som ble en frempek til det som kommer i hans senere malerier. Rothko han jo lenge skeptisk til abstrakt kunst. Han insisterer på at kunsten skal være meningsbærende, den skal ha et innhold. Men gradvis så forsvinner de gjenkjennelige elementene, de ytre referansene, de blir borte. Og det ser vi særlig på slutten av 1940-tallet med denne serien i dette rommet. I 1949 så stiller han ut for første gang en serie helt abstrakte malerier i New York. Og disse maleriene de refereres gjerne til som multiforms. Det rent maleriske sterkt til stede, og noe som interesserer han dypt. Altså hvordan malingen påført underlaget, hvordan formene opptrer sammen, hvordan fargene vibrerer. Og i dette maleriet så kan man se hvordan Rothko jobber lag på lag for å skape et spill i farge og i lys. Til forskjell fra tidligere arbeider så har ikke dette maleriet her en beskrivende eller poetisk titel. Det heter rett og slett bare uten titel. Og dette var et skritt i retning av en større klarhet i kunsten hans. Han går bort fra å ha rammer på maleriene, de har heller ikke glass. Alle hindringer som sto i veien for maleren og ideen, og maleriet og betrakteren skulle bort. Men Rothko var vel ikke alene om dette? New Yorks kunstliv på den tiden var jo veldig kreativ oppblomstring og vitalitet. Ikke sant? Det var jo mange New York-kunstnere som begynte å jobbe abstrakt omtrent på samme tid. Noen malte med veldig ekspressive fargestrøk, mens andre konsentrerte seg om store fargefelt som Rothko et eksempel på. Og det jo selve handlingen å male som blir viktigst, og etter hvert får dette fenomenet kallenavnet abstrakt ekspresjonisme. Og så det særlig disse fargefeltmaleriene til Rothko som kommer litt etter dette, som blir veldig forbundet med kanskje noe nytt og typisk amerikansk innenfor malekunsten. Dette et klassisk Rothko-maleri, med noen få uskarpe eller lodne fargefelt plassert horisontalt over hverandre, og mot en ensfarvet bunn. Eller det en bunn? Hva som foran og bak, det kan ofte være litt vanskelig å bestemme. Dette var et utgangspunkt som Rothko utviklet rundt 1950, og som han varierte over resten av livet. Det en slags blanding av repetisjon og variasjon som oppleves som veldig interessant, fordi bildene beslektet, men aldri like. Det ganske forskjellige når det kommer til stemning, atmosfære og følelsesmessig uttrykk. Og hva grunnen til at han arbeider mye på papir akkurat i årene 1958 og 1959? Jeg tror en viktig årsak til det at han akkurat i denne tiden jobber med et veldig stort og krevende utsmykningsprosjekt. Det å lage store malerier til en restaurant i New York, Four Seasons, som veldig prestisjefylt, mye penger, mye involvert i det prosjektet som fyller han med tvil, og han usikker på for det første om han kan klare oppgaven, og om det riktig i forhold til hans kunst. Så dette med å jobbe med maleri på papir tror jeg kanskje blir et slags frirom, hvor han litt ledere og trenger dette her litt sånn uanstrengte medium, at det en slags kompensasjon i forhold til denne veldig krevende oppgaven som han ender med at han sier fra seg.
Rothko han gjorde jo stor suksess i disse årene, og særlig de fargesterke maleriene blir populære. Han blir jo gjerne den store koloristen blant de abstrakte ekspresjonistene. Og det kan jeg tenke meg førte til en viss sånn ambivalens. Han ville jo ikke være på en måte den maleren som malte bare med gladfarger, eller? Ja, jeg tror du er inne på noe der. Rothko var jo opptatt av å kommunisere dype eksistensielle temaer. Hva det ville si å være menneske. Ekstase, uro, fortvilelse, skjebne. Jeg tror mye av uttrykket han utvikler i sine sene malerier kan forstås som en reaksjon på denne veldige suksessen. Men å bli oppfattet som en kolorist eller fargemaler, det tror jeg han ville ha seg frabedt. Fra slutten av 1950-årene så blir jo Mark Rothkos malerier mørkere og enklere. Mange av de har en ganske gold og dyster karakter. Og det har ofte blitt satt i sammenheng med hans helsesituasjon mot slutten av livet. Med depresjonsperioder, samlivsbrudd og til slutt selvmordet i februar 1970. Etter et alvorlig hjerteinfarkt så får han beskjed fra sin lege om å gå litt ned i skala og jobbe med litt enklere virkemidler. Og det blir begynnelsen på en veldig sterk kreativ periode hvor dette med malerier på papir blir veldig sentral. Han lager over 200 malerier på papir mot slutten av livet og begynner med å jobbe med akryl. Og det gir en annen materialitet og en litt annen stemning enn i hans tidligere arbeider. Og noe som er veldig morsomt med denne utstillingen her, det er jo at vi får frem noe av bredden og omfanget og forskjelligartetheten fra det stup mørke og til det helt lysskimrende. Rothko han var svært produktiv mot slutten av livet, og i sine siste lever så lagde han hundrevis av malerier, og i denne perioden så ble papir særlig viktig. De maleriene vi ser her, de fungerer som et slags korrektiv til den etablerte fortellingen om Rothko og det sterke fokuset på koblingen mellom de mørke arbeidene og hans depresjon. Det kan virke som at man nesten har glemt at Rothko skapte fargerike arbeider og pasteller som dette. Selv så uttalte han seg sjelden om egen kunst, i hvert fall sent i karrieren, men han var ganske tydelig på at det å male for han, det var ikke en terapeutisk aktivitet. Så dette malerier som, det handler ikke om hans personlige tragedie, men gjerne heller menneskehetens tragedie, og dermed noe litt mer allment. Mange av Rothkos malerier på papir de er jo ganske små i format, men her ser vi jo et eksempel på at han også arbeider ganske stort. Og det handler om at han begynte å bruke papir på rull litt senere i karrieren, sånn at han kunne gå opp igjen i format. Og uttrykket her varierer litt. Vi ser noen steder at han jobber med lodne rektangler, mens andre steder jobber han med store fargefelt, og her ser vi også 2 striper med lys både øverst og nederst i maleriet. Her kan vi se at Rothko har forenklet maleprosessen og arbeidet med maling i tynne lag. Og hvis vi ser øverst på den lyse stripen, så kan vi se at det er noe rødt som skinner igjennom. Jeg tror nok at mange vil bli overrasket over disse lyse maleriene fra sent i hans karriere. For de viser jo ikke et altoppslukende mørke, men de viser heller en overskuddspreget kunstner som er på vei mot noe nytt. Ja, jeg må jo si at disse lysskimrende scenemaleriene på papir har virkelig endret min oppfatning av Rothkos sene fase. De har jo en fargeskala og en materialitet som nesten er noe litt sånn popaktig. Det viser jo at han kanskje tok inn over seg noe av samtidens impulser, selv om han jo kom fra en mer gammelmestlig verden. Og det er jo ekstra morsomt når vi nå for første gang viser en utstilling med Mark Rothko i Norden, at vi også kan vise noe nytt og uventet. Ja, absolutt.